begynder det at stige her, Rolfe. Det begynder at stige. Ja, får vel si godt nyttår, da. Selv er jeg skikkelig sånn nyttårsdeprimerte. Vet, kongen var på TV i går og talte. Og jeg synes kongen vår, han er en jævla drittsekk, rett og slett, altså. Han ga fortjeneste medalje til Åse jævla Kleveland. Så i tillegg så har vi ikke sol her, vi har tåke. Så humøret er på bånd, rett og slett. Altså, hva faen skal Åse Kleveland ha fortjeneste medalje for? Altså, jeg synes kongen er jævlig når han gjør dette mot meg. Altså, i en politisk konflikt, så tar kongen parti for en politiker mot meg. Kongen har ikke lov å gjøre sånt. Jeg hater egentlig denne kongen. Så deler fra tjeneste medalje ut til Åse jævla Kleveland. Ha et godt nytt år. Godt nyttår, for jeg vil også si. Jeg hadde jo trodd at jeg ikke skulle gjøre noen ting i dag, bare gått rett på dette med ytringsfrihet. Men ytringsfriheten angripes jo på så mange måter. Det er bare en ukes tid til, så skal vi jo ha markering av Charlie Hebdo-terroren. Men det var terror i natt også. Året startet med muslimsk terror i Tyrkia. De vågte vel ikke angripet som beskrev skikkelig land. For Tyrkia er jo knappast det, og de har jo han der den galne Erdogan, som jo er muslim selv. Men det er jo like trist for alle som var på nattklubben, alle familiene deres, som fikk en sånn start på året. Starten på året her er kald. Ikke litt voldsomt kald. Nei, jeg får bare håpe at dette blir det året hvor det blir gjeninnført ytringsfrihet i Norge. Nå er dette ene brakt! Åse, Åse, Åse! Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Like så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også å ha mulighet til å komme seg vekk. Kan du kjøre noe? Ja, kan jeg få kjøre forbi Gittbastu og Ja, det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle senestedet, det har mange flyktveier og ligger høyt og fint. Det vi tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert ikke redusert.
Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet i Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Sola Lufthavn. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk det. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann har sin egen TV-kanal for dette. Du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagens nyheter. 100 beltevognen. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sevner ETV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan vi få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med, ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kamera-produksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktet og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over 1 år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være 1 lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til ETV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler
et vanlig og billig superværskamera. Det for at det totale verdien skal være veldig begrenset hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det helt utrolig. Pluss at det produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste man produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, det er jo Flamme og Nyskilt. Den er da, dette er fra Aftenbladet og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er jo suksess i USA. Millioner har sett Flammehunden Kid. Nå igjen skal det bare slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV 2. Det var TV Norge, og der var jeg TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat TV. Så det er klart, jeg har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sant. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så Jeg går ut ifra at hvis de skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen. Ingenting er viktigere enn ytringsfrihet. I Norge så trenger vi virkelig ytringsfrihet, altså. Vet dere at du kanskje ikke engang får en radiokonsesjon i Norge? Prøv å søke, så skal du se. Du får faktisk ikke engang en radiokonsesjon. Kan du bare tro hva som skjer hvis du skal ha deg en TV-konsesjon? Ja, for vi har jo begge deler. Søknader om begge deler ligger inne i Kulturdepartementet. Ikke de er klare ved det. Det er vel 20 år siden snart det ble journalført. Det vil si ikke den på TV. For dette, vi søkte jo med en gang. Vi søkte i begynnelsen, eller helt i starten av februar, om
ekstra behandling av konsesjon etter at man hadde fått avslag av hudene jævla Åse Kleveland. Den fikk meg jo egentlig aldri noe svar på. Men etter at Radio 1 interesserte seg for saken og stilte de noen spørsmål, så fikk meg et avslag. Kom med øyeblikkelig anke. Den anken, den ligger inne til behandling. Men jeg er ikke så sikker på at de har journalført en gang hos Statens Medieforvaltning. De er helt syke i hovedet der. Tenk bare på å støtte Arbeiderpartiet sin sensurpolitikk. Det er en ting jeg ikke forstår. Hvorfor er alle sosialister fullstendig motstandere av ytringsfrihet? Hvorfor er de det? Jeg forstår det bare ikke. Jeg forstår ingenting av det. Ja, vi håper at det i løpet av 2017 blir gjeninnført ytringsfrihet i Norge. 3. februar er det altså 20 år siden Åse Kleveland begikk sitt faenskap mot hele Kultur-Norge. Og så la vi håpe at det ikke blir
mer muslimsk terror. Kan vi håpe, men tro? Nei. I Spania har de en ganske sprø tradisjon. Midnattsdruer heter det. Du skal spise en drue på et slag, på klokkeslag. De viser til og med den klokka på TV. Skal du spise en drue på hvert slag. Men vi hadde ikke druer, så vi gjorde noe annet. Så ganske dumt ut. Åh, efter så bra. Selv om året startet elendig, startet med muslimsk terror. Altså, hvorfor står ikke Europa sammen mot muslimene? Jeg spurte det i går, jeg spør det igjen, hvorfor i all verden står ikke Europa sammen mot muslimene? Vi må jo kunne bekjempe ned det. Altså, vi har bekjempet kristendommen. Det er jo ingen kristne som har noe makt lenger. Vi må kunne klare å gjøre det samme med islam, som jo faktisk ikke engang er en religion, det er jo en politisk bevegelse for terror og krig. Ja, riktig godt nytt år.